I historiebøkene på skolen kan vi lese om kriger over hele verden. For eksempel Vietnamkrigen, Gulfkrigen og Koreakrigen. Men når vi lærer om Norge i krig, så er det bare én krig som gjelder. Andre verdenskrig. I Norge startet den med invasjonen den 9. april 1940. Eller gjorde den egentlig det? Her i Lillesand markerer de 8. april som dagen da krigen kom til Norge. Klokka 11:10 om formiddagen den 8. april ble stillheten i skjærgården utenfor Lillesand brutt av et kraftig smell. Det tyske troppetransportskipet Rio de Janeiro ble torpedert av en polsk ubåt utenfor Åkerøya. Skipet, med ca. 380 soldater ombord, var på vei til Bergen for å delta i invasjonen av Norge. Men de som overlevde torpederingen forklarte at Rio de Janeiro var et fredelig handelsskip. Både i Kristiansand, Lillesand og Arendal ble døde og overlevende brakt i land og tatt hånd om av lokalbefolkningen. I Lillesand ble byens hoteller og forsamlingshuset Tingsalen fylt opp av våte og forfrosne tyskere. Men ikke alle trodde at Rio de Janeiro var et handelsskip. En av de var den unge politibetjenten i Lillesand, Nils Onsrud. Han la merke til at de som ble redda i land var kledd i uniformer, at de stilte opp på militært vis på brygga, og at noen av de hadde våpen. Han frykta at dette ikke var handelsfolk, men invasjonstropper. Nils Onsrud prøvde flere ganger å varsle om sine mistanker, uten at opplysningene hans ble tatt på alvor. Hallo, er jeg kommet til Justisdepartementet? Ikke før ut på ettermiddagen begynte noen i Justisdepartementet å ane alvoret i situasjonen. Etter en samtale med dem besluttet Onsrud å utføre aksjon avvæpning. Nils var ung og uerfaren, så han tok på seg sin flotteste paradeuniform i håp om at den ville gi han økt respekt. Det var en nervøs politifullmektig som gikk på talerstolen i Tingsalen for å gi ordre til soldatene om å gi fra seg våpnene. Uniformen virka, og Onsrud klarte å avvæpne soldatene. Men likevel var det veldig lite som ble gjort for å forberede Norge på krig. Allerede ved midnatt gikk flyalarmen i Oslo, og den tyske invasjonen av Norge var i gang. Vinteren 1940 var krigen mellom Frankrike og England på den ene siden og Tyskland på den andre allerede i gang. Norge hadde erklært seg nøytrale i konflikten, men trusselen om krig økte også her. Man begynte så smått å forberede seg på krig. Med bakgrunn i det økte trusselnivået ble den frivillige militæropplæringen intensivert over hele landet, også i Aust-Agder. Her ved Blågestadvannet ved Arendal ble den siste øvelsen holdt bare 1 måned før invasjonen. Det var ca. 150 menn som var med i de frivillige styrkene her. Mange av de var omtrent like gamle som jeg er nå. Men den 9. april, den torpedojager tidlig om morgenen gled inn Galtesund og la til ved Tollbodkaia i Arendal, var ingen norske styrker på vakt. Tyske soldater kunne marsjere rett inn i byen. Våpnene som de frivillige hadde trent med, ble raskt konfiskert av tyskerne, og ingen skudd ble avfyrt. Da tyskerne kom, rømte folk fra byene langs kysten innover i landet. Til sammen 35 000 mennesker på Sørlandet flyktet fra sine hjem disse dagene, og befolkningen i Setesdal ble plutselig mer enn fordoblet. På gårdene oppover i dalen ble både hus og uthus fylt opp av flyktninger fra byene,
Lokalbefolkningen stilte opp og prøvde å skaffe mat og seng til store og små. De norske styrkene som var blitt mobilisert etter invasjonen var også på vei oppover Setesdal. Mange av de som hadde deltatt i den frivillige militæropplæringen var i denne styrken. De fleste hadde dårlig utstyr og lite opplæring. I Setesdal var det fremdeles vinter. Soldatene frøys, og det var krevende å holde motet oppe. I flere dager lå de på ulike stillinger i dalen, sånn som her ved Syrtveit, og ventet på ordren om å angripe. De fleste av de var unge gutter, og de må ha vært nervøse. Men samtidig så ville de gjerne kjempe for landet sitt. Mens soldatene ventet og frøys, foregikk det intense forhandlinger mellom den norske og den tyske militære ledelsen. Den 15. april, en uke etter at Rio de Janeiro ble senket, ble det holdt et viktig møte her på Dølen hotell på Evje. De norske offiserene hadde kommet fram til at de slitne og uerfarne soldatene ikke ville ha en sjanse mot den tyske overmakten. 2:00 om ettermiddagen ble kapitulasjonsdokumentet underskrevet. Den norske styrken i Setesdal på ca. 3000 mann overga seg. Sørlandet var blitt en del av det tyske riket. Oppover i Setesdal mottok de norske avdelingene nyheten om kapitulasjon. For de fleste var det vanskelig å forstå at de ikke skulle få mulighet til å forsvare landet sitt. Det ble en ydmykende tur ned til Evje, hvor de måtte levere fra seg våpnene. Det mislykkede felttoget i Setesdal ble et bittert minne for mange. Samtidig ble sannsynligvis mange menneskeliv spart ved at det ikke kom til kamper i Setesdal. Og ut av frustrasjonen og ydmykelsen vokste en innbitt motstandskamp seg sterk. Her i Arendal ble faktisk den aller første motstandsgruppa etablert. Allerede 4 dager etter at tyskerne inntok byen, ble den sivile motstandsgruppa kalt Arendalsgruppa opprettet. En av lederne het Håkon Guttormsen. Håkon var fra Fjære i Grimstad. Han jobbet som lærer i Arendal og var speidleder og pasifist. Men også Håkon ønsket å være med i kampen for et fritt Norge. I dette huset her, i Torvet 8, hadde gruppa sitt hemmelige tilholdssted. Over hele landet ble skjulesteder tatt i bruk for å produsere flyveblader og aviser med informasjon som var forbudt av de tyske myndighetene. Dette var selvfølgelig både ulovlig og farlig. Hverken Håkon eller de andre i Arendalsgruppa hadde erfaring med å drive illegalt arbeid, og mye tyder på at de var litt uforsiktige i starten. Etter bare 4 måneder ble gruppa avslørt, og omkring 100 personer ble arrestert i det som kalles den første opprullinga av en motstandsgruppe under krigen. Håkon Guttormsen ble dømt til døden av den høyeste militære domstolen i Tyskland. Men han ble faktisk senere benådet av Hitler selv, og dommen ble omgjort til 10 års fengsel. Den 13. april 1945, like før freden kom, døde Håkon Guttormsen i det tyske fengselet Dreibergen-Bützow. Vi kan finne navnet hans på denne minnesteinen ved Fjære kirke. Selv om Arendalsgruppa ble avslørt, vokste stadig nye motstandsgrupper fram i hele landet, og i flere former. Det var hverdagsmotstand, ofte symbolsk i form av å ikke følge okkupantenes lover og regler. Organisert sivil motstand, sånn som de illegale avisene til Håkon Guttormsen. Alliert motstand hvor Kompani Linge og krigsseilerne spilte en viktig rolle. Og det var militær motstand, sånn som etterretningsorganisasjonen XU. Ingen vet helt sikkert hva navnet kommer fra, men en teori er at X står for unknown, og U står for undercover agent. Siden XU var en organisasjon som drev med etterretning, altså spionasje,
så var den viktigste oppgaven til agentene å ta bilder og samle informasjon om tyskernes utstyr, stillinger og bevegelser i Norge. Opplysningene ble sendt videre med kurer eller radiosender, og endte til slutt opp hos Forsvarets overkommando i London. Det var alle slags folk som ble XU-agenter. Bønder, arbeidere, politifolk, studenter og ganske mange av de var kvinner. De ble ofte sett på som ekstra verdifulle fordi det kunne være lettere for dem å lure seg forbi tyske stillinger som kurerer. En av disse kvinnene var Åsa Eng. Åsa var 19 år og bodde i Arendal da krigen kom til Norge. Åsa var forlovet med Christian Fredrik Fasting Aall. Han var i Kompani Linge, men ble arrestert og henrettet av tyskerne. Da Åsa fikk vite at kjæresten var skutt, bestemte hun seg for å bli XU-agent for å hevne seg på tyskerne. Hun jobbet for det meste som kurer og frakta hemmelige papirer. En gang Åsa var på vei fra Froland til Arendal med en hemmelig rapport hjem til sykkelstyret, fikk hun mistanke om at hun ble skygga. Da Åsa møtte sin kontakt, gjemte de seg i et portrom og lata som om de var på date. De som skygga henne, de så bare 2 ungdommer i het omfavnelse og forsvant fort. Åsa klarte seg gjennom hele krigen uten å bli arrestert. Men en gang gikk det nesten galt. Hun bodde i et av husene her på Langbrygga i Arendal da tyskerne kom for å arrestere henne. Da tyske soldater tok seg inn gjennom døra i første etasje, fikk Åsa med seg hva som var i ferd med å skje. Heldigvis rakk hun akkurat å rømme ut av døra i 3. etasje på baksida av huset og kom seg unna. Åsa overlevde krigen, men dessverre ble hun syk og døde bare et halvt år etter at freden kom. Etterretningsrapporter med bilder og tegninger av hva som foregikk i Norge ble tatt godt imot av Forsvarets overkommando i London. I noen tilfeller førte dette til store sabotasjeaksjoner. De fleste har nok hørt om disse gutta og tungtvannsaksjonen på Vemork. Men det er kanskje ikke så mange som har hørt om disse 3 sabotørene og Operasjon Company. Birger Rasmussen, Edvard Tallaksen og Arman Trønnes var alle soldater i Kompani Linge og hadde base i England. Den 12. november 1943 hoppet de ut av et fly og landet et stykke opp i skogene her i Froland. I løpet av noen dager tok de seg sørover til Eidehavn, hvor de lå i flere dager og spionerte på fabrikken der. Arendal smelteverk silisiumkarbid, også kalt Sika, holdt veldig høy kvalitet og var derfor viktig for tysk krigsindustri. Hvis de allierte klarte å ødelegge fabrikken, ville de skade nazistenes våpenproduksjon. En mørk novemberkveld i 1943 gikk sabotasjegruppa til aksjon. Fabrikken var ikke spesielt godt bevokta, så det var lett for sabotørene å klippe seg gjennom nettinggjerdene, overmanne den norske vakta og montere sprengladninger på transformatorene som laget strøm til fabrikken. Da transformatorens oljebeholder eksploderte, var sabotørene kommet på trygg avstand. Heller ingen andre ble drept eller skadd, men det ble store skader på anlegget. Fabrikken kom ikke i normal drift igjen før etter at krigen var over. Sabotørene kom seg i sikkerhet over til Sverige. Og selv etter grundig etterforskning fant tysk politi aldri ut hvem det var som sto bak en av de mest vellykkede sabotasjeaksjoner under okkupasjonen i Norge. I dag er det vanskelig å se spor etter sprenginga her i Eidehavn, men det finnes mange andre steder i Agder, hvor det er tydelige spor etter krigen. Vi er i Bykle kommune, litt sør for Hovden. Til sammen 62 flyslippkonteinere og 14 pakker med våpen, mat og annet utstyr som skulle brukes til militær motstand ble sluppet over Bykle i løpet av krigen. Ikke alle konteinerne var like lett å finne,
og ikke alle traff der de skulle. Våren 1942 kom 2 engelske fly inn over Setesdalsheiene og slapp sin last. Ingen var blitt varslet om slippet, så det var bare flaks at lokale motstandsmenn oppdaget fallskjermene i trærne og fant konteinerne med våpen og utstyr. Flere av konteinerne landet på sørsida av dette fjellet, som heter Korpenuten. For noen år siden ble noen av de tomme konteinerne funnet. En del av utstyret fra flyslippa er blitt oppbevart på gårder rundt om i Bykle. Når vi går tur hit i dag, kan vi finne denne konteineren, som er blitt et minnesmerke over innsatsen til motstandsfolk i Øvre Setesdal. Ingen vet helt sikkert om alle konteinerne som ble sluppet over Setesdalsheiene er blitt funnet. Utstyret fra flyslippa hadde stor betydning for motstandsbevegelsen, men det var stor risiko forbundet med flytoktene. Bare en drøy måned før freden kom, var et engelsk fly på vei til Kongsberg for å slippe utstyr til en motstandsgruppe der. Da de nærmet seg Risør, ble de angrepet av 2 tyske nattjagere. Flyet ble truffet og begynte å brenne. Det styrtet og eksploderte i et flammehav. Hele mannskapet omkom. Yngstemann, flymaskinist Kenneth Hayward, var bare 19 år og ute på sitt andre oppdrag. Ved gården Vierli i Vegårshei er det satt opp et minnesmerke over de falne engelskmennene. I terrenget rundt her kan vi fremdeles se masse rester av det store flyet som ble ødelagt en natt her for over 70 år siden. Men den tragiske historien om flystyrten slutter ikke på Vierli. Selv om engelskmennene var skutt ned av tyske fly, var det likevel tyskerne som ga mannskapet en verdig begravelse og pyntet graven deres med blomster. Det var faktisk bare tyskere som deltok i begravelsen. Mange steder langs kysten er det også andre synlige rester etter okkupasjonstiden. Her på Batteri Justøy kan man få et inntrykk av dimensjonene på anleggene som tyskerne bygde under krigen. Og nå er vi tilbake der hvor det hele startet. Rett her ute var det at Rio de Janeiro sank 8. april 1940, og 150 tyske soldater mistet livet. Men hvordan gikk det med den unge politibetjenten Nils Onsrud, som forstod at skipet egentlig var et varsel om invasjonen? Han gikk inn i motstandskampen, men ble arrestert i desember 1942, og torturert på arkivet i Kristiansand. Han overlevde 2 år i tyske konsentrasjonsleirer, kom tilbake til Norge og ble politimester i Arendal. Her i Lillesand er det reist et minnesmerke for å hedre innsatsen til Nils Onsrud den 8. april 1940. Selv om ingen trodde på ham i starten, ga ikke Nils Onsrud opp. Sammen med kvinner og menn i Aust-Agder og i resten av landet, fortsatte han å kjempe for frihet og mot nazismen. Nå er det vår tur til å finne ut hva vi synes det er viktig å kjempe for.